Helium ble oppdaget av Jules Johnsen i 1868. Helium er en luktfri og fargeløs og smakfri gass. Så hvordan fant han helium? Nemlig spektret. Men hva egentlig et spekter? Et spekter viser alle regnbuens farger, og dette blir definert av hvilke bølgelengder som blir sendt ut av stoffet, og er synlig for øyet gjennom et spektroskop. Et spektroskop er et apparat som brukes for å analysere lyset fra en lyskilde. Det vil si, se hvilke fargefrekvenser lyset inneholder. Vi har tre ulike spekter. Vi har sammenhengende spekter, også kalt kontinuerlig spekter. Og så har vi emisjonsspekter, og så har vi absorpsjonsspekter. Et sammenhengende spekter vil se slik ut. Thank you. Det vil vise alle regnbuens farger. Om vi ser for oss at vi ser på en stearinlysflamme med et spektroskop, vil vi se et sammenhengende spekter. I et sammenhengende spekter vil vi se alle regnbuens farger. Vi ser et sammenhengende spekter når vi ser på et glødende fast stoff, en glødende væske, eller en gass med høyt trykk. Et emisjonsspekter vil hovedsakelig være svart, men vil ha små bestemte streker som viser hvilke fotoner som treffer øyet. Interessant. Ja, det er det, vet du. Vi ser et emisjonsspekter når vi ser på strøm som føres gjennom en gass. Inni gassen kolliderer elektroner med høy fart med atomer. Atomene får større energi av dette. Energitilførselen gjør det mulig for elektroner til å hoppe opp energinivåer. Antall energinivåer avhenger av hvor stor tilførsel energi det er. Når elektronene faller ned igjen, vil de sende ut fotoner. Disse bølgelengdene vil treffe øyet, og vi ser altså et emisjonsspekter. De fargestrekene vi ser i emisjonsspekteret er særegne for hver gass. Derfor er det mulig, ved hjelp av et emisjonsspekter, å definere hvilken gass vi ser på. Et absorpsjonsspekter vil også vise alle regnbuens farger. Men grunnet manglende fotoner vil det være svarte streker innimellom. Vi vil se et absorpsjonsspekter når vi ser på et glødende fast stoff gjennom en gass. Det glødende faste stoffet vil sende ut fotoner som gassen absorberer. Derfor vil vi se et sammenhengende spekter med noen sorte linjer, som altså er de bølgelengdene gassen har absorbert. Vi ser et absorpsjonsspekter, for eksempel når vi ser på sola, gjennom et spektroskop. Sola sender ut lys, men sola har en atmosfære, og lyset må komme gjennom atmosfæren. Gassen i atmosfæren sluker til seg fotoner, og vi får dermed et absorpsjonsspekter. Nå har du forhåpentlig lært mer om emisjonsspekter, absorpsjonsspekter og sammenhengende spekter. Hvis du av en eller annen rar grunn ikke har lært noe, så kan du se videoen på nytt på YouTube. Jeg snakker bare dialekt. Du taler nynorsk, ja. Ja. Kan vi bruke dette her til naturfagen, Jordi? Vær så god!